du var vel ikke helt fornøyd når du var ferdig med sesongen i fjor? Hva har du gjort i sommer og høst for, liksom, for å lære noe med det? Nei, i fjor så jeg sleit jo med ryggen de siste to månedene. Og så jeg har trent en del styrke for å prøve å unngå det igjen, da. Og da har det blitt en del styrke, og så har jeg trent for å bli bedre skiløper med å trene mer utholdenhet og den biten her, da. Er du kvitt problemer med ryggen nå, da? Ja, nå kjenner jeg ingenting. Jeg har ikke gjort det på over et halvt år, så får håpe det er over. Du har jo vist deg som en rask løper i sprint, både på rulleski og på vinteren tidligere. Er det der du håper å ta det neste steget til vinteren, eller? Ja, det er jo det. Jeg har øvd litt på prolog og prøvd å bli bedre for det, for det er det jeg sliter litt med, at jeg kommer jo ikke videre fra den prologen, men i hit så går det litt bedre. Så jeg har trent litt på å bli bedre i prolog, da. Så, men jeg vil jo gå fort i distanse også, så det er ikke noe veldig spesialisering på sprint. Men jeg trener nok litt mer hurtighet og styrke enn det de vanlige gjør. Men hvilke mål og ambisjoner har du satt deg for denne sesongen her? Målet i år, det er jeg er siste års U23-løper, så da er det jo å få fullkraft i et mesterskap snart. For nå har jeg vært i alle mesterskap, men aldri vært noe fullkraft, så det har vært gøy å få til noen bra løp i U23-VM, da. Så da er det kanskje medalje der, da, som hadde vært inner tier. Ja, fullklaff, det betyr vel en medalje da, kanskje på sprinten eller på flere distanser? Nei, det er sprinten som er det store, men jeg håper jeg har klart å bli såpass god i distanse at jeg i hvert fall kan være med, fordi er jeg med i en fellesstart duathlon, så tror jeg det er mange som kan slite med å slå spurten min, da. Så bare jeg klarer å henge med, så det kanskje. Hva tror du om sjansene dine til å få gå verdenscup og hevde deg og gå videre fra prologen der? Nei, det er jo viktig det å få. Jeg fikk jo gå i utlandet i fjor, og jeg håper jo å prøve å få gjøre det i år også. Men det er mange gode, og man kan ikke ta det for gitt. Men så klart, det blir en kjempebonus, og da håper jeg at jeg møter litt bedre for at det ble et i år, da, enn det jeg gjorde i fjor. For nå har jeg vært igjennom det, og så da håper jeg jo at jeg har blitt såpass god i prolog at jeg kanskje kan gå videre og få noen poeng.